å bruke vinkel-sidekriteriet og vinkel-side-vinkel-kriteriet for å vise noen egenskaper ved likebeinte trekanter. Så her tar jeg en likebeint trekant ABC, og jeg har valgt den sånn at AC skal være lik BC, så disse to sidene i trekanten er like lange. Nå vil jeg argumentere for at trekant ABC faktisk er kongruent med trekant BAC. Og ifølge side-vinkel-side-kriteriet så er det nok å vise at det har en vinkel som er lik, og at de hosliggende sidene er parvis like lange. Da ser jeg at vinkelen C i begge trekantene er rett og slett den samme vinkelen, så jeg har vinkel C felles. Så vinkel C er felles. Og så må jeg se at to av sidene i disse trekantene er like lange ut fra C, så la meg se på AC i den første trekanten. Så jeg ser på det linjestykket i den første trekanten. Og siden AC er like lang som BC, så er dette like langt som dette linjestykket i den andre trekanten. Så jeg får at AC er lik BC, det har jeg skrevet fra før. Så det sikrer meg det ene jeg trenger. Men så trenger jeg det andre linjestykket som involverer C. I den første trekanten er det AB, og i den første trekanten er det BC. Det er det linjestykket i den første trekanten. I den andre trekanten så er det linjestykket AC. Og de er fortsatt like ut fra samme likhet som vi startet. Så da har jeg rett og slett at vinkel C er felles, og jeg kan pare opp sidene som er hosliggende til C, slik at side-vinkel-sidekriteriet for kongruens er oppfylt, og da er disse kongruente med akkurat denne kongruensrelasjonen. Og som vi husker fra side-vinkel-sidekriteriet, at da, egentlig fra hva notasjonen her betyr, da må vinkel A være lik vinkel B. Så konklusjonen her er at vinkel A er lik vinkel B. Så disse to vinklene her blir like lange. Eller like store, sier vi. Nå vil jeg starte med at trekant ABC er likebeint. Da er AC lik BC som i stad. Det vi har sett da var at disse to vinklene ble like store. Det er de vinklene som er motstående til de like sidene. Det er de som blir like store. Nå skal jeg vise at halveringslinja for den siste vinkelen vil stå normalt på den motstående siden, og faktisk dele opp trekanten i to kongruente trekanter. Så halveringslinja for den vinkelen der, det er linja som går her og deler opp i like store vinkler her. Så nå er de to vinklene like store. Da ser jeg at hvis jeg nå gir denne et navn, så har jeg at vinkel-side-vinkel-kriteriet for kongruens er oppfylt for disse to trekantene her. Så trekanten ADC blir faktisk kongruent med trekanten BDC. Grunnen til det er at vi har linjestykket AC i den ene trekanten er like langt som linjestykket BC, det var fordi trekanten var likebeint. Og de hosliggende vinklene til de like sidene er parvis like store. Så her har vi at vinkelen ACD er lik vinkelen DCB, det var fordi dette var halveringslinja for vinkelen. Og disse to vinklene ved det vi kaller baselinja til den likebeinte trekanten er like store, som vi viste i start gjelder for alle likebeinte trekanter. Så da ser vi hvilke linjestykker som hører sammen her, og hvilke vinkler som hører sammen. Vi så at AC og BC skulle stå på samme sted, og vinkelen A skulle stå på samme sted som vinkelen B, for de var like, og vinkelen C skulle også stå på samme sted, for de var like. Det medfører at vinklene D i begge trekantene er like store. Så vinkel ADC er like stor som vinkel BDC. Men nå er det sånn at
summen av de to vinklene, summen av den vinkelen der og den der, er 180 grader, fordi de til sammen utgjør et linjestykke her. Og sånne vinkler kaller vi for supplementvinkler. Hvis det er to like supplementvinkler, så må begge være på 90 grader. Begge må være halvparten av 180 grader. Så begge disse her er 90 grader, som betyr at den halveringslinjen for vinkelen faktisk står normalt på baselinja. Det er også sånn at siden C her, vinkel C i begge trekantene er like, så kan jeg gå til vinkel C og konkludere med at motstående sider er like lange. Så disse sidene her er like lange. Det betyr at det faktisk er midtpunktet på baselinja. Så den normalen der er faktisk midtnormalen til linjestykket. Så midtnormalen og vinkelhalveringslinja, det er samme linje her. Og det er også høyden fra C ned på AB. Den kalles også medianen fordi den treffer midtpunktet på sidene.